trent mye. Jeg har kjørt mange løp. Og så har jeg kjørt i Italia. Jeg er her for å kjøre og trene. Og så er det min første NM-løp. Og vi er her for det gøy å se hvordan det går. Det som jeg synes er vanskelig er å holde noen ganger bongas i svingene og holde plassen min. Jeg har med meg mammaen min og pappaen min og hunden min. Hva heter hunden? Hun heter Pocky.